یکی بود، یکی نبود، غیر از خدای مهربون هیچ کس نبود. زیر گنبد کبود یه جا تو مشرق زمین، درونی چاهی عمیق، یه خاله سوسکه‌ای بود که اونجا با پدر پیر و مهربونش زندگی میکرد. Det var en gang. Ikke to ganger, ikke tre ganger, men én gang. Langt av gårde mot det fjerne østen, under det dypblå himmelhvelven brønn. Og i dypet av den, et hjem, der bodde frøken Kakerlakk med sin far. Han var svært gammel, svært fattig, svært snill. یه روز که پدر مریض شد و خونه نشین، برگشت و به دخترش گفت عزیزم، من دیگه نمیتونم نون بیار تو باشم، پشو بار سفر رو ببند، برو برو تا شهر فرنگ. اونجا یک مردی هست به نام آقای فرنگ، صاحب پول و پله، مال و منال، بشو زن اون مرد زرنگ. En dag ble faren syk, kom seg ikke opp av sengen. Han kalte datteren sin til seg og sa: min kjære, jeg kan ikke lenger ta vare på deg, men jeg har en løsning. Dra av gårde til det fjerne vesten. Og i den flotteste byen du finner, i det vakreste huset du ser, der bor det en mann. Han heter Ole Frank. Og han er kjemperik og høy og rank, og han kan du gifte deg med. Frøken Kakerlakk gjorde seg klar til reisen. با آرد صورتش سفیداب زد. Litt vetemel ble til pudder i ansiktet. با رب انار لبا و لپاشو سرخاب زد. Litt jordbærsyltetøy ble til rouge og leppestift. با زغال ابروهاشو مثل کمون کشید. Et stykke kull brukte hun til å farge øyenbrynene som buer. ابروهاشو موجهاشو ریمل زد. Øyenvippene som piler. و یک خال سیاه هم رو گونه‌اش کشید. Og til sist en blink like over leppene. Og så begynte hun å kle seg. با پوست پیاز یه پیرن چینچینی برای خودش درست کرد. Et løkskall ble til en kjole. با پوست پسته کفشای تقتقی. To halve pistasjenøttskall ble til høyhælte sko som sa klikkete klakk. و با پوست بادمجونم یک چادر سیاه و دراز سرش کرد. Og til sist, kronen på verket, et auberginskall ble til en flott sort chador. متل متل آلوچه پاشو گذاشت تو کوچه. و humle bumle himmelblå, så begynte hun mot vest å gå. Raft og raft og raft og raft. Gikk og hun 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 gikk. Helt til hun så en slakter som sto foran butikken sin med to skarpe kniver som han slepte mot hverandre. Og når han så frøken Kakerlakk komme, satte han dem fra seg og sa til henne: Salam aleikum, suske sia, til khushkeli mashall. Men frøken Kakerlakk likte ikke å bli kalt en svart kakerlakk, så hun svarte slakteren: Salam og derde peder khak tu saret lal beshi inshallah. Hva vil du jeg skal kalle deg da? Mituni begi qashangam. Min vakre. Mamanam. Min søte. Aziza. Min kjære. Min vakre, min søte, min kjære, min hjertens venn. Hvor skal du hen? Daram miram ta shahr farang. Besham zane mister farang. Og hun svarte: jeg er på vei til Vesten for å gifte meg med Ole Frank, og han er forresten kjempehøy og rik og rank. Da slakteren hørte dette, så gryntet han og sa: besten. Shahre farang in hame ra, junanat kutabia. Bemun inja pishe ma bande chakereshom. Midamet gusht og qaza, goshne nemuni bekhod. Vesten, det er for lang vei. Bli eller her og gift deg med meg. Masser av kjøtt skal jeg skaffe deg. Og frøken Kakerlakk, hun vurderte dette tilbudet om ekteskap seriøst, og så sa hun til slakteren: اگه من زنت بشم، وصله تنت بشم، بعد یه وقت دعوا کنیم جوش بیاری، منو با چی میزنی؟ Hvis vi blir gift og deler alt, og jeg en dag gjør noe galt,
og du blir sint som en vulkan. Hva slår du meg med da, min mann? Slakteren så ned på knivene sine. با تیزی ساتور میزنم با مشت پرزور میزنم دا شلو یه دای مز سپیسن آه مین سکارپ شلکتر کنیو نه نمیشم نه نمیشم نای حفا مای نای حفا مای اگه بشم کشته میشم گیر دو ده سو درپر دو مای گوسفند قربونی میشم یه ترور ده بست یه درام این وی بخاله سوسکه زد به چاکی یک دفعه رسید به یک helt til hun så حاکم شهر en dommer با یک کتاب سنگین قانون توی دستش som sto på torget i en by med en bok tung av lover foran seg og når han så frøken Kakkelakk komme forbi så sa han til henne سلام بر سوسک سیاه بانوی خوب و با حیا Men frøken Kakkelakk likte ikke å bli kalt en svart kakkelakk, så hun svarte. Ikke kall meg svart kakkelakk. Jeg er ikke noe pakk. Jeg har rød neglelakk og sko som sier klikketeklakk. Så vakker at menn får hjerteattakk. Pass kibegam. Du kan kalle meg min vakre. Kashangam. Min søte. Mamonam. Min kjære. Azizam. Kashangam, mamonam, azizam. به من بگو میری کجا با این همه ناز و ادا و یای یا پا وی تیل وستن فر او گفته مای مه اوله فرانک یا هان ها فرستن کمپریک و هی و رانک وستن شهر فرنگ بلاده اپ ای بوکا سی شهر فرنگ دیگه کجا کدوم نا کجا آبادی شما میدونین شهر فرنگ شهر فنا مرداش همه بی غیرت و زنانش همه بی حیا با مینی جوب های کوتاه بمون همینجا پیش ما و در بیاب عقد ما من جانشینی از خدا حافظ ناموس شما وستن det är en skamplett där finns ingen lov ej rätt jag kan gi deg trygghet lett bli min kone rätt och slett Frøken Kakkelakk hun tenkte igjen på dette tilbudet om ekteskap, og så sa hun til ham. Hvis vi blir gift og deler alt, og jeg en dag gjør noe galt, og du blir sint som en vulkan, hva slår du meg med da, min mann? Torobachi mizana. Mizaramet la ye ketab, mibandamesh va ye khatab, ta ke beshi khurd o kharab. Du putter meg i boka di og knuser meg til mos. Nei, huffa meg, nei, huffa meg. Nei, nemisham, nei, nemisham. Gjør du det, så dreper du meg. Jeg er besham, koste misham. Jeg tror det er best. Jeg drar min vei. Hva kaller Suske, hva gjør? Hun dro. Og hun gikk, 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 og hun gikk. تا یک دفعه رسید به یک helt lunso تاجر پولدار با یک لباس اشرافی تنش en forretningsmann og han satt på stolen sin med en iPhone 8 i den ene hånden og surfet på mannegruppa Ottar sin side og da han så kakkelakken så sa han hei kakkelakk astaghfirullah bihaya Suske Sia og pederet hakk til særet lal beskje kjøl. Hva vil du jeg skal kalle deg da? Mituni begi kashanga. Min vakre. Mamana. Min søte. Aziza. Min kjære. Min vakre, min søte, min kjære, min hjertens venn. Hvor skal du hen? Daram miram ta shahr farang. Besham zane mister farang. Vesten. Det er bare tull.
Ole Frank, han er et null. Bli hos meg. Få pels og gull. اگه من زنت بشم، وصله یه تنت بشم، بعد یه وقت دعوا کنیم جوش بیاری، منو با چی میزنی؟ باش لو یا دمه دا. Jeg har en pisk av jade, sølv og rød rubin. Den slår jeg deg med, skatten min. جواب داد. میزنم من تو رو با شلاقی از یاقوت و طلا. Men da frøken Kakelak hørte dette, ristet hun på hodet og sa. شلاق شلاق به خدا. میاره درد و بلا. چه از جنس آهنی یا که از جنس طلا. Pisk er pisk, om en av gull eller lær. Store arr får jeg. Samme hvor kostbar den er. Nei, nemisham. Gjør du det, så dreper du meg. Nabud misham, kabud misham. Og frøken Kakelak dro sin vei. تا یک دفعه رسید به یک هلت لونسو آقا موشه en mus og herr mus kom gående mot henne med en ryggsekk på ryggen با یک کوله پشتی رو کمرش fillete klær لباسای پارپوره og veslepine شده og rufsete lugg som stakk fram under lua و موهای جنگولی پنگولی که از زیر کلاش زده بود بیرون når de møtte hverandre به همین که چششون به هم دیگه افتاد og blikkene deres møttes så گفت آقا موشه så sa han til henne سلام بر سوسک سیاه دزد دلای عاشقا. Hei, kakelak, svart som den mørkeste, mykeste natt. Sosk sia, pederet khak du seret, lal beshi inshallah. Hva vil du jeg skal kalle deg da? Mituni begi qashangam, momonam, azizam, min kjære, min søte, min vakre. Aga Moshe goft, همه این اسما میتونم صدات بزنم ولی و هر موسا jeg kan gjerne kalle deg alle disse tingene men بدون که تو دنیا هیچ نامی نیست به زیبایی nå som jeg har sett deg det ingen navn som vakrere enn Suske Sia svart kakelak hvor du fra? Man از مشرق زمین du fra østen? Jeg på vei til Østen. Dere mirer i Mershjøk Zem, unge. Bare ikke sånn at jeg er backpacker. Mohammed er unge, der raftim, dere mirer unge. Unge mirer ikke hva. Ja, for i Østen, der det fantastiske mennesker over det hele, og folk, de danser og synger og spiller backgammon på alle gatehjørner, og det de mest eksotiske retter, og det så mye vennlighet. Derfor skal jeg til Østen. Toki, asko jem, ja. Jeg fra Vesten. Shahre Farang? Ja. Man dara miram Shahre Farang. Skal du til Vesten? Hvorfor det? Dara miram ta Shahre Farang. Kuche hash rang o varang. Mardomash azad o zerang. Marda khoshtip qad boland. Besham zan Mr. Frank. Ole Frank? Ja, han høres så hyggelig ut han, men hvorfor dra så langt? Bli heller her og gift deg med meg. Aga Moshe gof, rahe dur chera. Beza bemonim heminja, vo beshim hamser og hamta. Age man zanet besham, vasle ye tanet besham. Og du blir sint som en vulkan. Hva slår du meg med da, min mann? Aga Moshe kan fekkerd og goft. Bei dafe domesho der og vold og goft. با این دم نرم و دراز میکنم من تو رو ناز. و han svarte med halen min. Men slå deg vil jeg ikke. Med den vil jeg stryke deg og kjele deg og alltid være god med deg. بعد از اون og der یه جا بین شرق و غرب mellom øst og vest آسمون و زمین himmel og jord سرما و گرما varme og kulde خاله سوسکو و آقا موشه موندنی شدن بله دی تو ورنه و با هم دیگه و گیفتت سه ازدواج کردن
etter å ha festet i 7 dager og 7 netter. بعد اینکه 7 روز و 7 شب رقصیدن و جشن گرفتن و پاکوبی کردن så tok Hermus sin litt trøtte kone til side og pekte på et slott i horisonten. آقا موشه دست خاله سوسکه رو گرفت و بردش طرف قصر شاه و اونجا از یک سوراخ کوچیک وارد آشپزخونه شدن. Inn i kongens kjøkken. Dette er bryllupssuiten vår, sa Hermus. سفر ماه عسل. و بچه ها اونجا انواع اقسام غذاهای و خوراکی های خوشمز و لذیذ از در و دیوار آویزون بود. Det var ost og safran og skinke og vin. Noon, panir, sosis, kalbas. Og så var det fersken og druer og appelsiner og klementiner. Albalu, gilas, anar, hendune. Og sjokolade og potetgull og gelé og lakris. Lavashak, aluche, ajil, qaregurut. Og etter å ha spist seg gode og mette, var det tid for bryllupsnatten. Bacha, dige vakt khab shode bud. Og Hermus gikk bort til en honningkrukke. آقا موشه دست خاله سوسکه رو گرفت و بود بغل کوزه عسل و گفت اینم تخت خوابمون که وقتی که صبح از خواب بیدار بشی بتونی دهنتو شیرین کنی. Den vil være fantastisk som ekte seng. Om morgenen så vil du våkne fylt av den deiligste sødme, sa han. Er det ikke bra nok? آخه عسل خیلی چسبونه. دست و پام توش گیر میکنه. Jeg vil klistre fast armer og klistre fast ben, og så rives de av, da blir jeg ikke pen. Du går for beskål, jeg dere ruin gunie gerdu med hobby. Denne valnøttsekken, da. Akhe, gerdu seft og sakte. Baby, sjone ham gerefte. Ligge på nøtter, er du ikke trygg? Da vil jeg få en vond og bulkete rygg. Åh, må ikke gå for beskål, jeg dere ruin maske dur med hobby, ikke nærme. آخه مشک دوغ لیز و سرده میخورم زمین دست و پا میشکنه خدا نکرده فور ان کال و بلوت مادراس گور ایک آن فین ان آن پلاس آقا موشه فکر کرد و فکر کرد گشت و گشت فکر کرد و فکر کرد گشت و گشت فکر کرد و گشت تا آخر گفت به سلوت خوب اشکال نداره عزیزم هادا نینگن آندر استدر و تیلبی اصلا روی سینه خودم میخواد ان سیت ایگت هورت بریست و ده سوسکه Godtok hun. God natt. Neste روز بعد خاله سوسکه از خواب بیدار شد و تصمیم گرفت بره حموم توی کنار حوض. بخچهش رو جمع کرد و آماده شد و رفت نشست آبتنی. واکنت فرو کاکلاک تیلی و بستمت seg for at hun trengte et bad. Hun ville gjøre dette badet i hotellbassenget, altså kongens fuglebad. Hun satte seg på kanten og drømte om sin elskede. یه دل میگه برم برم یه دلم میگه نرم نرم طاقت نداره دلم دلم بی تو چه کنم پیش عشق زیبا زیبا خیلی کوچیکه دنیا دنیا با یاد تو هم هر جا هر جا ترکت نکنم سلطان قلبم تو هستی تو هستی دروازه های دلم را شکستی
پیمانه یاری به قلبم تو بستی با من دل بستی. Men så mistet du balansen og falt ut i vannet! Hashlis hodde ofte at vi holdt. Hun kom seg ikke opp igjen! Komak, komak! Hjelp, hjelp! Komak, komak! Hjelp, hjelp! Veldig her ikke døde vi døde, ikke nei med at søren avgjørs. Komak, komak! Hun lette ropte og ropte, men ingen kom! Veldig hjem og måte bodde ikke pesere og aspas på seg at Jeroen hos rett skjort. Men så kom tjenestegutten til kokken spaserende forbi. Komak, komak! Og måte bodde Khale Suske Bergers gikk, «Borå be Aga Moshe begå Azize, delish az das raft!» Og hun sa til ham, «Fortell, herr Mus, at hans elskede vannsmekter i hotellbadet!» «Besh begå, biad Azize delish og ba gikk navardebuni az talah nejat bede!» «Og be ham redde meg med intet mindre enn en stige av gull!» «Komak, komak!» «Hjelp, hjelp!» «Komak, komak!» «Hjelp, hjelp!» «Komak, komak!» Og i kjøkkenet, der sto kokken foran en svær gryte med kokende suppe som han rørte i. Da tjenestegutten kom inn. Aspaz bashi? Ja, hei. Be haq harfay nadide o nashnide. Nei, hva skjedde? Bemin toye hayat budam, didam toye hoz yek suske birikhte kasife siyah rangi oftade o dare gharq mishe. Du lot den vel ligge der? Ar baba gosham gharq mishe, veli qabl az inke gharq bishe, ye dafe be notq dar omad o goft. Snakket til deg? Ar hal bemin chi goft? Hva sa den? Goft bor be aga Moshe. Mus? Begu, biad manu ba yek navardebuni az tala nejat bede. En stiga gull? Manam goftam mage bache o Mosh aga Moshe. Det er det dummeste jeg har hørt. Og like over dem var det noen som ikke syntes det var så morsomt. For i et ostehjul på en hylle stakk det opp to museører. Herr Mus med en osteskive i munnen. Bacha rui qafasin aga Moshe bud ki hame chi ro shende bud va dar hali ki in varag panir beyne dandunash bud pari ta Khale Suske ro nejat bede. Han bestemte seg umiddelbart for å redde sin kjære. Han hoppet av gårde, ned fra hylla, opp på skulderen til kokken. Va zru yek shune ashpazvash pati tru shune pesar. Og fra skulderen til tjenestegutten ned i skjorta på tjenestegutten. Raft tu shalvarish. Ut fra buksebeinet på tjenestegutten ut på gulvet. Va i varag ro gozashtish va taraf dar sor khord. Fremdeles surfende på magen på osteskiva smatt han tvers gjennom dørsprekken. Va spella pam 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 baba san raft pai. Forbi trappa ut i hagen. Gel khord gel khord gel khord. Traff fuglebadet, klatret opp på toppen og gi meg hånden din! آخه دستام خیلی نازکه از جا در میره. Den er for svak og vil rive seg, men gi meg foten din da. آخه پامم نازکه از جا در میره. Hvordan skal jeg redde deg da? بچه این که بنگی ها. مگه پسر آشپز باشی بهت نگفتم بیا منو با یک نوردبونی از طلا نجات بده. یالا غرق شدم. کمک کمک. استیگا گل. Hvordan skal jeg få tak i en استیگا گل؟ کمک کمک. آقا موشه فکر کرد و فکر کرد. یه دفعه چشش افتاد. På en åker. به یک. Så han noe grønt som vinket til ham. Sær bote. Toppen av. Havig. En gullrot. Lek. To. Tre. En stige av gull. Hun var blitt forkjølet. Khale Suske sine pahlo kalle. Og som en god ektemann tok Herr Mus og bar henne tilbake til kjøkkenet. Aga Moshe Khale Suske er grep, la i tjador pichid, raf varede og en otak kusjon veggen. Shod. Gikk kutje tjup kebrit Fyrstik grep, og gikk tahtekhab dorost kerd. Bomull pakket rundt henne. Toshak og balesh dorost kerd barash. Tjadoren som dyne. و این لاحاف چادرم کشید روش و یک شمع کوچولو هم به عنوان بخاری روشن کرد. Men så tenkte han, hun trenger da noe varmt å drikke. Bare for seg Khale Suske غذا بیاره. Han så seg rundt, og på ovnen, en gryte med fremdeles kokende suppe. و بچه ها روی اجاق این دیگ آش بود که قل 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 میکرد. Han beveget seg opp. Først fant han et halvt valnøtskall. Gikk nesve poste gerdu gerift. Bandt den fast en yssingstump. Bastes be je band. Som han bandt fast til halen sin. Bastes be domes. Improvisert skje. Va en dag tog asbjør.
Jeg er en liten, liten mus. Mitt hjerte er fylt av sus og dus. Åh, vakreste kjære kakkerlakk, du har all min tak. Vår kjærlighet føles veldig stor, ja, større enn alt som finnes på jord. Jeg tenker på deg hvor enn jeg er. Åh, jeg har deg kjær. Du har blitt min dronning og min vei. Jeg sverger å aldri dra fra deg. Mitt hjerte er ditt i ett og alt. Med deg går nok intet galt. Hjelp, hjelp. Kom her, kom her. Hjelp, hjelp. Kom her, kom her. Neste morgen våknet en kakkelakk, uthvilt og frisk. Men hvor var mannen hennes hen? I Agamushe, hvor er det? Rafte, hva som er ås vi gjør? Agamushe! Agamushe! Hun begynte å lete. Merdom, bedre, la jeres med hverandre, bachet. Men hvor er det? Bare en... Først lette hun med honningkroken. Kose i asal, kjenis. فرستادم دنبال یه کاری. آقا موشه شما نهیدینش بغل این گردو هم که نیستش. آقا موشه والنت سکن. من فرست به یوگرت سکن. وقتی که خاله سوسکی رسید بغل مشک دو جای پای موسسپور آقا موشه رو دید، رد پاشو گرفت، فلته دم تا رسید به هلت تیل لب دیگ. Hun kom opp på kanten av gryta. Og der så enkefru kakkelakk sin mann. Vakti ke dige ash ashke khale suskar o did jushid o labris shod. Når gryta så kakkelakkens sorg, så kokte den over. و وقتی که دیگه آش لبریز شد، عسل هم خشک شدن. Når valnøttene så at honningen størknet, så råtnet de alle. و وقتی که گردو ها کرم زدن، مشک دوغ هم خراب شد. Når døra så at yoghurten surnet, så falt den av hengselen. و وقتی که در خراب شد، دیوار هم از هم پاشید. Når gresset så at muren falt sammen, så visnet det hen. و وقتی که چمن ها خشک شدن، برگای درخت ها هم ریخت. Når fuglene så at bladene falt, så mistet de fjærene. و وقتی که پرای پرنده ها ریخت، توی آسمون ابرای سنگین جمع شد و شروع کرد به باریدن. Når sola så at himmelen gråt, så gikk den ned. و وقتی که خورشید خانم رفت پشت کوها قایم شد و همه جا تاریک شد، توی آسمون یک ستاره به یاد آقا موشه روشن شد. Men en stjerne ble tent på himmelen til minne om Hermus. و بچه ها اون ستاره هنوز که هنوز هر شب چشمک میزنه پایین به یه قبر. و den skinner en dag i dag ned på en grav. و یک سوسک سیاه با چادر سیاه که کنار اون قبر نشسته و میگه hvor en kakkelakk med en svart chador ligger og klager sin nød. Ai, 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 verdens prins er kokt. میگه آقا موشه، تو تنها کسی بودی که تو این دنیا به من به چشم یک شاهزاده نگاه می‌کردی. هرموس، du var den eneste som behandlet meg som en dronning. در حالی که من هیچ چیز نیستم به جز یک. Enda jeg ikke er annet enn suske sia. En svart kakkelakk. قصه ما به سر رسید. هیچکی به خونش نرسید.